Næringsliv. Fra generalsekretæren i NATO, Jens Stoltenberg. Han sier altså, jeg liker direkte sendt TV best, fordi jeg oppfatter det sannere uredigert. Nettopp det at hvis man får det direkte, så kan man selv vurdere hvordan man vil ta imot det. Og det ser vi jo i motsetning til avisene som gikk i trykken, så har vi nå en direkte sending. Vi får Trump sine uttalelser, ofte utekstet, for vi sender det direkte, vi får Twitter-meldingen hans, men også da kom i sin høring på direkten. Er det noe som vil påvirke demokratiet vårt? Det tror jeg helt sikkert. Jeg mener at jeg har ikke tenkt så mye på dette med at det går på direkten, men det er klart at det at det går ufiltrert, er ikke, ja, om det vil påvirke demokratiet som sådan, er jeg litt usikker på. Kanskje jeg skal spille det over til min kollega. Ja, jeg synes det var et vanskelig spørsmål, så må jeg gjerne ta det, men det blir jo, du får jo litt den samme mekanismen som et idrettsarrangement, da, som du jo helt avhengig av å se direkte, og så taper det verdi ganske middelbart. Og det samme med denne høringen, det var jo veldig spennende mens det stod på, liksom hele verden så på det på direkten, og så i ettertid så er det jo på en måte bare noen få sekunder og minutter som står igjen av dette her, ellers så er det jo veldig mye dødtid, ikke sant? Ja.